I oppgave 5.11 så skal vi derivere alle disse funksjonene her. Og først så starter vi med den mest fundamentale, nemlig den deriverte av ln til x. Så oppgave AI er da df dx er da lik den deriverte av ln til x. Og det har vi nødt til å kunne, folkens, det er 1 over x. Så det så vi i oppgave 5.10, så det er vi nødt til å klare. Oppgave 2, så skal vi derivere f av x, men nå er det litt annerledes. Det dx av ln til x opphøyd i femte. Og her er det lett å tenke at vi skal sette denne lik kjernen, og ofte så må vi gjøre det, men akkurat her så kan vi trekke 5 ned. Vi vet jo det at ln til et eller annet opphøyd i et eller annet, så kan vi da trekke eksponenten foran ln. Så her får vi d dx 5 ganger ln til x. Og 5 skjer jo ingenting med, men ln til x er 1 over x, det har vi allerede regnet ut, så her bør vi 5 delt på x. 3. Den df dx er da lik den deriverte av ln til e i x i femte. Og nå vet vi at ln og e er inverse funksjoner, så de opphører hverandre. Så dette her er bare den deriverte av x i femte, som er lik 5x i fjerde. Oppgave B er litt mer sammensatt. Der har vi f av x er lik x i annen ganger med ln til x. Og her må vi bruke produktregelen, hvor x i annen er u og ln til x er v. Så df dx er da lik d dx av x i annen ganger ln til x, som er da lik d dx av x i annen ganger ln x, pluss, som er da u og v, den deriverte av ln til x, holder x i annen konstant. Sånn. Sånn blir. Dette blir 2x ganger ln til x, pluss x i annen ganger 1 over x. Deriverte av ln til x, 1 over x. Her kan vi da stryke x og 2-tallet, så vi sitter igjen med 2x ln til x pluss x. Så det var nummer 1 da. Nummer 2. Da har vi nesten det samme uttrykket, men vi har kvadratrot av x ln i x i annen. Så vi skal da av f er da lik kvadratrot av x ganger ln til x opphøyd i annen, sånn. Det første vi kan gjøre nå er å sette det 2-tallet foran, for vi vet jo det at vi kan trekke eksponentene utenfor ln. Så da får vi d dx er lik 2 kvadratrot av x ganger ln til x, sånn. Og nå kan vi bruke produktregelen. Så da får vi at d dx av 2 kvadratrot av x ganger ln til x pluss to kvadratrot av x ganger d dx av ln til x, sånn. Derivere kvadratrot av x, det må vi huske, det er 1 over 2 kvadratrot av x, så dette her blir 2 ganger 1 over 2 kvadratrot av x, sånn som dette, ganger ln til x, pluss 2 kvadratrot av x deler på 1 over x. Som blir lik, stryker den, så blir det da ln til x delt på kvadratrot av x, pluss, og her står det egentlig x i halter da, så det blir
2x en halv deler på x, det blir 2x i minus en halvte. Ln til x delt på kvadratrot av x, pluss 2 delt på kvadratrot av x da. Så på oppgave 3 så har vi f av x er lik ln x delt på x i an. Så da får vi den deriverte av f med hensyn på x, er da lik den deriverte av ln til x delt på x i an. Og her må vi bruke produktregelen, hvor den er u og den er v. Så da får vi at det er først deriverer med u-funksjon, det er ln til x. Så ganger vi med x i an, som er v-funksjon. Minus ln til x, så deriverer vi u-funksjon, som er x i an. Og så skal vi dele alt på x i an, og opphøye det i an. Da får vi ln til x er 1 over x, gange x i an, minus ln til x, gange x i an derivert, er 2x. Dele på x i fjerde. X går mot 1x, så der sitter vi igjen med x. Da blir det x minus 2x, ln til x, del på x i fjerde. Da er vi ferdige.